Se på lagen som kommer här i sort och vitt. Det är rått, det är lager. Godt fan TV. Alf Kåre, du har i hvert fall kledd deg til anledningen her i full Odd-dress. Jeg synes du laget leverte opp til... Var prestasjonen til laget like bra som dressen din? Nei, det var det ikke. Vi spilte jevnt på det, det kunne gått begge veier. Vi er heldige og greit avhørt på 3-2. I første anleggsom hadde ikke jeg noe å komme med, så da kontrollerte vi det. Og det var heldig som fikk en scoring på slutten med jevnt, så det var veldig bra. Mm. Men du, jeg vet jo, du er skeptisk innimellom. Du har mye tanker, du er flink til å analysere fotballet. Det Odd-laget du ser om dagen nå, gir det deg optimisme inn mot høstsesongen? Nei. Vi har litt mye mangler der. Vi mangler en konkurrent til Abel på topp. Midtbanen vår, med Weber nå, vi styrker midtbanen. Men forsvaret, litt sent, så vi spiller ikke noe god kamp. Vi har mye å gå på, veldig mye å gå på. Og det at vi klarer bare så vidt å slå Jerv, det er ikke bra. Er du glad for at det er 10 dager til neste kamp? Ja, absolutt. Nå må vi konsolidisere stillingen, se hvem som er skadet og frisk og så videre, og så møte Sarpsborg på stadion den 20. Det blir en urinkamp, det blir et bunnoppgjør dessverre. Og det som er litt av utfordringen nå er at KBK, Sarpsborg og Stabæk de har solgt seg til Fant, og det er på vei til å gjøre det samme. De får ikke tak i så gode spillere som de selger, og da kan det dessverre bli en kamp for å overleve i tippeligaen. Mm. Målet til Jotovic? Veldig bra. Han er farlig, han er skummel. Han burde hatt litt bedre spillere rundt seg og spilt på, men vi håper det kommer. Jotovic var bra scoring til Jotovic. Det var kjempefin, ja. Okej, tack så mycket. Bara hyggligt.